gullet, det klart, det tilhører Roger Sandberg. 30 sekunder skift har gått snart går, og Roger Sandberg tar den. Så skal vi ta Vestli følge på, og ta Vestli blir med seg rumpa på. Nei, det kom han ikke langt nok fram til. Jeg trodde han hadde tenkt å kjøre opp i rumpa på Roger Sandberg, sånn at Steinar Gjøran ikke skulle ha kommet inn igjen, men det gikk for fort for Tom Vestli, og da klarte Steinar å komme seg inn igjen på en annen plass. Med Arild Grøteig på fjerde, Ludvig Kunstedt på femte, og Bjørn Ottesen på sjette. For slik som det nå er, så ligger da Tom Vestli an til 12 poeng. 12 poeng, og Tom Vestli med 12 til da inne på 62. Og Arild Grøteig går forbi Tom Vestli. Situasjonen i Norges mesterskapet 1989 er som følger. Roger Sandberg gull, Tom Vestli sølv, Arild Grøteig bronse. Men vi venter til alle er inne. Så skal vi se hvordan det da er resultatmessig. En ting som er 110% sikkert, det er at det kommer som er klar. Så hvis stillingen blir akkurat i mål slik som den er nå, så vil uoffisielt, altså gullet er offisielt, så vil sølvet gå til Tom Vestli, bronsen til Arild Grøteig, fjerdeplass sammenlagt til Steinar Gjøranli, og sammenlagt til Ludvig Kunstedt. Men dette er kjapp hueregning oppe her hvor vi står, og jeg vet ikke, og det er noe som det har vært tidligere i dag. Ingen som ligger på hugget har noen muligheter til å avansere. Roger Sandberg har det hele under kontroll. Det samme med Steinar Gjøranli når det gjelder andreplass. Eller kjører Tom Vestli seg litt innpå? Nei da. Er det Steinar Gjøranli som kjører seg litt inn på Roger Sandberg? Men Roger Sandberg har 300 hestekrefter mer. Og så har Steinar Gjøranli kontakt. Steinar Gjøranli har connection her. Og så skal vi se da hvordan Tom Vestli og Steinar Gjøranli. Tom Vestli er på side og side av Steinar Gjøranli. Og Steinar Gjøranli ligger nå an til 20 poeng. Og så er det rallycross, slik som rallycross skal være. Og Tom Vestli går forbi. Og Tom Vestli sølvmedalje er like sikker som banken. Selv om det ikke mange forsker igjen. Ligger Tom Vestli om til. Og Steinar Gjøranli har punktert. Steinar Gjøranli har punktert. Nummer 1 og vinner på femte runde, Tom Vestli. Arild Grøteig i banen. Steinar Gjøranli tredje. Ludvig Kunstedt fjerde. Oddbjørn Ottesen femte. Og Roger Sandberg sjette. Men og da har vi bilen. Thank you.
Thank you.